President, lovforslaget som behandles her i dag, det representerer en viktig milepæl i arbeidet med å sluttføre pensjonsreformen. Arbeidet med pensjonsreformen har pågått siden 2001, da regjeringen Stoltenberg I nedsatte pensjonskommisjonen. Med lovforslagene som behandles i dag, er snart den siste brikken i pensjonsreformen på plass. Veien mot en fullstendig pensjonsreform har vært en komplisert prosess med en lang tverrpolitisk historie. Den har handlet om å balansere hensynene til ulike yrkesgrupper, kjønn og mellom generasjoner, og om å finne gode kompromisser som står seg over tid. Avtalen som regjeringen inngikk med partene 3. mars i fjor føyer seg inn i denne tradisjonen. Den brede tilslutningen om pensjonsavtalen da arbeidstakerorganisasjonene forankret avtalen blant sine medlemmer, viser at den pensjonsløsningen også er sterkt ønsket av offentlige ansatte. Den nye tjenestepensjonen skiller seg markant fra dagens brutto tjenestepensjon. Den nye tjenestepensjonen beregnes uavhengig av folketrygden og skal ikke samordnes med folketrygden. Dette vil gi mange lavtlønnede en klart bedre tjenestepensjon enn det som gjelder i dag, hvor tjenestepensjonens bidrag ofte blir beskjedent for de som mottar minsteytelser fra folketrygden. Den nye tjenestepensjonen vil gi offentlig ansatte en langt mer fleksibel pensjonsløsning, og det vil bli enklere å kompensere for effekten av levealdersjusteringen. Den nye tjenestepensjonen vil sikre offentlig ansatte et godt pensjonsnivå fremover når levealderen øker. Den nye tjenestepensjonen den bygger på de samme prinsippene som pensjonsreformen og støtter opp om intensjonene bak reformen. Dette er både riktig og viktig. Selv om den nye tjenestepensjonen skiller seg markant fra dagens brutto tjenestepensjon, videreføres enkelte prinsipper som har stor verdi for arbeidstakerne. Det blir fortsatt et enhetlig pensjonssystem i offentlig sektor med garantert regulering, livsvarig pensjon og like regler for kvinner og menn. Lovforslagene er langt på vei en teknisk oppfølging av avtalen fra mars i fjor. På en rekke punkter har det imidlertid vært nødvendig å konkretisere regelverket på et detaljeringsnivå som går langt utover det som lar seg behandle i en avtale. Det er derfor riktig at lovforslaget også inneholder enkelte forslag som ikke er omtalt i avtalen. Dette gjelder barnetillegg til alderspensjonen og utbetalingsperiode når et medlem dør og har gjenlevende ektefelle. Dette er beskjedne innstramminger, president, og de er begrunnet blant annet med et ønske om harmonisering med regelverket i privat sektor. På enkelte punkter inneholder lovforslaget imidlertid også forslag som er utvidelser sammenlignet med dagens regler, og som heller ikke er omtalt i avtalen. Dette gjelder blant annet innmeldingsregler for eldre arbeidstakere, hvor det på prinsipielt grunnlag foreslås endringer. Regjeringen forholder seg lojalt til de avtaler vi har inngått med partene. Forslagene knyttet til særalderspensjon er i tråd med avtalen som partene undertegnet 12. desember i fjor. Forslagene knyttet til kort opptjening i dagens ordning er også i tråd med intensjonen i avtalen fra mars i fjor, noe som også fremgår av arbeidstakerorganisasjonenes høringssvar. Jeg registrerer at Senterpartiet er opptatt av samordningsreglene for årskullene født før 63. Stortinget har nylig behandlet forslagene fra Senterpartiet, og forslagene fikk ikke flertall. Jeg minner også om, president, at Stortinget behandlet disse samordningsreglene i juni 2018. Prinsippene fra 2010 ble da videreført mot kun én stemme. Brutto tjenestepensjon skal ikke kunne bli mer enn 66%. Og det skal samordnes som om folketrygden tas ut samtidig med tjenestepensjonen. Jeg ønsker derfor ikke å bruke tid på å kommentere forslagene fra Senterpartiet, men president, jeg tar sterk avstand fra beskyldningene om at jeg driver med bevisst feilinformasjon. Det er ikke riktig. Både arbeidstakerorganisasjonene og en samlet komité støtter i all hovedsak lovforslagene som behandles i dag. Jeg har ikke registrert uenighet når det gjelder de mest sentrale delene av lovforslaget, nye opptjeningsregler og fleksible og nøytrale uttaksregler. Det er gledelig, men ingen selvfølge. Dagens ordning har overlevd i vel 100 år, på tross av gjentatte forsøk på endring. Det er altså en milepæl at det nå er bred støtte til en helt ny offentlig tjenestepensjon.
Det åpnes da for replikkordskifte, og første replikant Lise Kristoffersen. Kristoffersen? Ja, takk, president. Mitt første spørsmål til statsråden gjelder de såkalte nullpensjonistene, for å si det med et litt enkelt uttrykk. Det er jo snart et tilbakelagt stadium. Det er noen få igjen i noen aldersgrupper. Og som statsråden selv var inne på, vi var opptatt av det temaet også da vi diskuterte samordningsloven for et år siden. Den gangen så svarte statsråden Stortinget at det er ingen som taper i samlet årlig pensjon på å stå lenger i arbeid i offentlig sektor. Nå har vi fra Arbeiderpartiets side lagt inn en tabell i innstillingen fra komiteen som viser at det faktisk er noen som tar ut folketrygd ved 67 år og offentlig tjenestepensjon ved 70 år som kan risikere å tape. Og mitt spørsmål er, har statsråden sett på den tabellen i innstillingen, og står hun fortsatt fast på at ingen taper på å jobbe lenger? Statsråd Hauglie. President, ja, vi har utarbeidet mange tabeller for å vise hvordan pensjonssystemet vil slå ut for fremtidige pensjonister. De er også vist i proposisjonen. Det er jo sånn at hvis man har full opptjening og venter med å ta ut både folketrygden og offentlig tjenestepensjon, ja, så vil man ikke tape på det. Men hvis man tar ut folketrygden mens man er i jobb, så vil det ikke være sånn at offentlig tjenestepensjon vil kompensere for uttak av folketrygden senere. De vil i så fall være å få dobbelt opp, og det vil ikke være i tråd med det som er regelverket. Og så er det riktig at i den nye pensjonsordningen så vil man ikke lenger ha nullpensjonister. Da vil alle som har tjent opp tjenestepensjon vil få utbetalt noe, og det var også viktig for partene å få gjennomslag for, og det fikk de gjennom de forhandlingene som vi hadde med partene i fjor. Kristoffersen? Takk, president, og takk for svaret. Det var jo i grunn ikke svar på det spørsmålet jeg stilte, men jeg har respekt for at det er kompliserte saker, så det kan jo hende at vi kan finne en annen måte å få et konkret svar på spørsmålet. Mitt neste spørsmål, det gjelder jo de punktene i avtalen som det er uenighet om innholdet i, og de punktene, og det har jo statsråden nå også selv sagt, at det er forslag i proposisjonen som ikke har vært en del av forhandlingene mellom partene. Nå er vi jo kjent med at arbeidstakerne også kunne hatt ønske om å ta opp ting som det ikke hadde blitt enighet mellom partene om. Og mener virkelig statsråden at det er god avtaleskikk ensidig å legge inn ting i et lovforslag til Stortinget etter en forhandling og etter en uravstemning som da ikke har vært tema i de forhandlingene? President, til det aller første spørsmålet, så hvordan pensjonen vil slå ut er litt avhengig om man er omfattet av gammelt eller nytt regelverk, eller om man har eller man er omfattet av begge delene. Når det gjelder avtalen, så er det viktig for meg å si at alt det vi ble enige om har også regjeringen fulgt opp. Og så er det riktig at det var en del forhold som vi ikke omtalte i avtalen, og som vi måtte gå dypere inn i prosessen i etterkant. Det var for detaljert og for komplisert å skulle avtale alt. Jeg mener at vi har balansert de ulike hensynene. Jeg merker meg at både Stortinget og også organisasjonene mener at vi har brutt avtalen der hvor arbeidstakerne ikke har fått det som de ønsket, men man har ikke kommet med påstander om avtalebrudd der vi har kommet med innrømmelser til organisasjonene, og det synes jeg er litt spesielt at man kommer med påstander om avtalebrudd bare når det går den ene veien. Til dels er noe av ønskene til arbeidstakerorganisasjonene også omkamper, og det kan vi selvfølgelig ikke gå med på. Det er Lise Kristoffersen. Ja, takk president, og takk for svaret. Jeg merker meg at statsråden sier det var for komplisert til å kunne avtale, og det skulle vel kanskje vært et ytterligere argument for at når man da hadde gravd seg lenger ned, at den tok en runde til med dem en har inngått en avtale med, før en la saken fram for Stortinget. Men nok om det, det ble tatt opp et punkt under høringen i Stortinget fra farmasøytenes side, som også ønsker seg en tjenestepensjonsordning etter mønster av det vi skal vedta
vedta her i dag. Der brøt forhandlingene sammen mellom partene. De ønsket Stortingets hjelp til å komme videre. Litt vanskelig for oss å på en måte stupe inn i den typen av forhandlingsbrudd, men jeg regner med at det også er i regjeringens ønske at de ansatte i apoteken også kommer inn på en tilsvarende ordning. Så jeg lurer på om statsråden har tenkt å ta noe initiativ til å få de forhandlingene i gang igjen. Statsråd Hauglie. President, jeg kan ikke akseptere at etterlatte inntrykk er at regjeringen bryter avtaler, for det gjør regjeringen ikke. La meg ta et konkret eksempel på konverteringsreglene. Det ville være ganske komplisert å skulle sitte og forhandle hvordan teknisk sett disse konverteringsreglene skulle være. Vi sendte et forslag ut på høring, det fikk tilbakemelding om at det ville bli for komplisert. Vi valgte da en annen løsning som ville oppfylle intensjonen i det som man inngikk avtalen om, og det også organisasjonene bekreftet. AAP er et annet eksempel. Vi har avtalefestet at offentlig sektors AAP skal speile det man blir enig om i privat sektor. I privat sektor er man ikke enig ennå, og da må man også vente med hvordan den offentlige AFP skal se ut. Dette er tydelig forankret i avtalen. Det er riktig at vi ikke har tatt stilling til, eller ikke har kommet med forslag på farmasøytene, og det er rett og slett fordi at der er ikke partene enige. Vi mener at det har vært uheldig om vi skulle ta stilling til det nå, før partene selv hadde blitt enige om en løsning. Og jeg også legger til grunn at partene vil gjenoppta de forhandlingene så raskt som mulig. Da er det neste replikant, det er Per Olaf Lundteigen. President, Lundteigen. Senterpartiet har aldri brukt så sterke ord i noen innstilling tidligere, når vi skriver at statsråden feilinformerer angående samordningsfella. Derfor mener vi alvor, og det er ganske arrogant av statsråden da å ikke prøve å tilbakevise våre påstander, bare si at Senterpartiet er nedstemt. Men jeg har noen spørsmål, president. Folk som er født i 1944-53 statsansatte er en markert økning i avgang ved 67 år. Altså, de står kortere tid i jobb. For folk født etter 1963 så sier regjeringspartiene vil insentiver i den nye ordningen trolig gjøre at flere står i jobb lenger. Det er viktig både for arbeidstilbudet og for samfunnet, citatslutt. Altså, etter 63 er det bra at den står lenger i jobb. Vil statsråden beklage at regelverket i dag er sånn at de statsansatte i større grad enn tidligere nå slutter ved 67 år, mens de tidligere sto lenger i jobb? Statsråd Hauglie. President, ja, det er veldig sterke ord som Senterpartiet bruker i innstillingen, og i parlamentarisk språkdrakt, så ja, det er veldig sterke ord å beskylde noen for en statsråd for å feilinformere, og bevisst feilinformere. Og det er en realitet, president, at jo da, vi tilbakeviser de påstandene som kommer, men representanten Lundteigen aksepterer ikke de svarene som gis. Han har sine alternative fakta som han viser til. Faktum er, president, i 2009 så sa dessverre, vil jeg jo si, organisasjonen i offentlig sektor nei til pensjonsreformen. De sa nei til å kunne få de samme godene som det man sa ja til i privat sektor. Og det sier seg jo selv, president, at man kan ikke velge å bare få godene med en reform og ingen nedside, og det er det som ville vært konsekvensen av å følge Senterpartiets forslag. Offentlig sektor ville fått goder som ingen andre hadde uten å ta nedsiden, og regningen måtte betales av noen andre. Lundteigen. President, statsråden svarer ikke på spørsmålet. Det er mulig å rette opp feil. Det er ingen skam å snu. Det burde heller ikke være det her i Stortinget. Men jeg kan stille spørsmål litt annerledes. Statsråden argumenterer med at dersom folk venter med å ta ut folketrygd til de er 73-74 år, vil de få urimelig høy pensjonsnivå, rundt 90%, dersom de beholder tjenestepensjon. Altså, det er de som er født 44-53. For folk med offentlig tjenestepensjon født etter 63, som arbeider til de er 73 år, så vil de få hele 110% av lønn i pensjon. Hva mener statsråden er rett nivå? Statsråd Hauglie. President, når representanten Lundteigen snakker om at det er fullt mulig å rette opp feil, så vil det i denne sammenheng bety at offentlige ansatte får fordeler som ingen andre har, uten å måtte betale for ulempene, noe som alle andre må gjøre, og regningen for det sendes til kommende generasjoner. Jeg mener det er feil, president. Og organisasjonene sa i 2009 nei takk til denne løsningen. Det var uklokt, men det retter vi opp nå ved at fremtidens offentlige ansatte vil nå kunne få de samme fordelene
som privat sektor, men også måtte ta selvfølgelig ulempene hvis man går av tidlig. Så det viktig å få denne brikken nå på plass, nettopp fordi det var uklokt ikke å gjøre det i forrige runde. President. Med den nye pensjonsreformen så vil offentlige ansatte kunne kompensere for levealdersjusteringen, for det første, og de vil også kunne få uttelling for hvert år de jobber ekstra, og jo lenger man venter med å ta ut pensjon, jo mer pensjon vil man også få utbetalt, og det mener jeg helt riktig grep å ta, president.